Hvordan se fotball med gutta? Tips 1. Det er viktig å huske å ta med seg noe gutta kan kose seg med mens man ser på ball. Tok med noen greier. Bare ta. Har du kjøpt batteri? Ja. Bruker du ikke batteri? Jo, jeg gjør det, men... Ja. Tips 2. Det er viktig å vise at du har noe her å gjøre. Sleng fram noe relevant faktakunnskap. Hvor mange på stadion i dag, da? Nei, tippen 70... 75 731. Du tror jeg klarte å fylle alle plassene? Jeg må le. Perfekt. Ingen mistenker at du ikke kan noe om fotball. Hvis du trenger en liten pause, finn noe i nærheten av TV-en å hvile øya på. Gutta merker ikke engang at du egentlig ser på kunst. Fucking hell, boys. Tips 4. Ha forberedt et spørsmål som kan skape debatt. Er det bare meg, eller har det oppstått et mønster der Mourinho begynner å få problemer i sesong 3 uansett hvem han trener? Skulle nesten tro han sliter på lagmoralen, spillegruppa. Hæ? Hva tenker dere? Nei, det begynner vel å se et slags mønster her, da. Han har vunnet titler i alle klubbene han har vært i 10-15 år. Da kan du si at han er lenge. Det er jo titlene man vil vinne, og man har vunnet titler. Er du helt født på idiotfabrikken? Det har vært mye mer med én titel enn 20 andre plasser på rad. Det koster jo mange, mange millioner kroner for å få han ut av kontrakt. Men vi trenger ikke å krangle, for det her har uansett vært en jævlig bra fotballfaglig debatt. Som begynte med det jeg sa Mourinho. At han har slitet på å spille på. Perfekt. Du skapte debatt. Bra jobba. Tips 5. Vis følelser. Faen! Hva er det? Hæ? Hva er det? Når det kommer på at talentutviklingen til NFF er så sykt ineffektiv. For eksempel Zlatan hadde aldri fått spille på noen av norske U-landslagene, U19 og sånt. Zlatan er ikke norsk. Nei, det er det ikke. Men hvis han hadde vært norsk... Han er ikke svensk, er det? Nei. Jævlig bra jobba. Nå gjelder det bare å gi seg på topp. Se å komme deg hjem så fort som mulig. Jeg må stikke. Hæ? Da må jeg stikke. Ja, nå er det spennende. Hva skal du ha? Ok, jeg skal ligge med jentekjæresten min. Hvis ikke du skal ha de her, så tar jeg dem med. Ha da. Hils da.